Ny regjering på Slottsplassen i dag. Og med det også en ny forsknings- og høyere utdanningsminister. Henrik Asheim fra Høyre tar over etter Iselin Nybø. Den nye statsråden fikk treffe de ansatte i Kunnskapsdepartementet litt over klokka ett i dag. Der ventet også den forrige statsråden for å overrekke nøkkelkortet. Så jeg overlatte en fantastisk sektor i dine skyldige hender. Vær så god, og gratulerer så mye. Takk skal du ha. Du tar over en høyt utdannet sektor med kanskje kresne og litt kritiske ansatte i. Hvordan angriper du det? Det er noe av det jeg liker godt med den sektoren nå. Det er at her er det mennesker som har ganske sterke meninger, og av og til litt motstridende meninger også. Og det betyr at jobben som statsråd da er jo både å lytte inn det, men til slutt også ta beslutninger for det som er best for landet. Og det betyr at kanskje ikke alle får det akkurat som de vil hver gang, for da er det ingen kurs og retning på noen ting. Og så skal jeg passe på å også være studentenes statsråd, for det er viktig at de også har en statsråd som kjemper for eksempel enda bedre kvalitet på utdanningen. Er det noen konkret endring du kan varsle? Altså det som skjer nå helt konkret her er at kompetansepolitikken flyttes opp til høyere utdanning og forskning. Og det betyr at det at vi alle egentlig i Norge kommer til å måtte lære gjennom hele livet, det utfordrer også den sektoren vi har. Og jeg ønsker å utfordre høyere utdanningssektoren vår på hvordan de kan rigge seg bedre til å være i stand til å svare på de behovene som næringslivet og som vanlige folk i Norge kommer til å ha når de skal stå i jobb lenger. Om under to uker så hadde Iselin Nybø planlagt å ta med noen rektorer og resten av sektoren til India på en tur. Vet du om du skal til India nå da? Nei, jeg har fått beskjed om at jeg kanskje skal til India, men det er litt sånn denne jobben her er. Du vet ikke hva du skal før du plutselig får beskjed om det. Så det vet jeg ikke enda. Det må vi nesten få lov til å komme tilbake til, men India har aldri vært her.